Og den låten vi spiller nå, den går som en hilsen ifra Erik til Tone og Jorunn. Erik til Tone og Jorunn, som er låret disco. Både med sender og med telefoner i kveld. Det er mange som har forsøkt å ringe til oss som ikke har fått forbindelsen. Vi beklager det. Vi har også hatt problemer med senderen. Vi har det fremdeles. Vi har en stygg bromtone på stillingen. Spring ut med den. Ja, vi har en stygg bromtone på senderen nå. Vi bare beklager det. Men om vi har problemer, i hvert fall Stavangers glade radiostasjoner ligger vel happy i radio. Fra studio 102 til Carl Valdemar. Carl Valdemar. Lips Incorporated. Noe så gammel LP, ei single, mener jeg. Funky Town.
Ja, og så skal vi sende en liten hilsen ifra Johan til Gerd og Aud. Ja, til jo, fra Johan til Gerd og Aud Petter. Aud og Petter. Ja. Fra Johan til Gerd, Aud og Petter. Ballad på Adelin ønsket. Vi har spilt den før, men vi kan godt spille den om igjen. Ballad på Adelin med Richard Kleidermann. Dette var altså en hilsen fra Johan til Gerd, Aud og Petter. Vi skal spille en hilsen fra Audun til Vidar. Vi spiller da Do It To Me med Britt Ekland, selv om det egentlig er ønsket en annen plate. Ah!
Happy Radio sender en hilsen til Leif med ABBA og Bolo. I have a dream, a song to sing, to help me cope with anything. If you see the wonder of a fairy tale, you can take the future, even if you fail. I believe in angels, something good in everything I see. I believe in angels, when I know the time is right for me, I'll cross the stream. I have a dream, I have a dream, a fantasy to help me through reality. And my destination makes it worth the while, pushing through the darkness, still another mile. I believe in angels, something good in everything I see. I believe dette var altså ikke Ole Bo, men det var I Have a Dream med ABBA. Og for den skal man gå over til noe ganske annet, nemlig Let It Be med Beatles. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. And when the broken-hearted people living in the world agree, there will be an answer, let it be. For though they may be parted, there is still a chance that they will see, there will be an answer, let it be. There will be
Skal vi gå til 1, 2 1, 2, 3
litt grann bakgrunnsmusikk. Og vi beklager at det er litt brum i bakgrunnen, men som sagt, vi har litt små tekniske problemer som vi håper ikke skal genere vår sending alt for mye. Og her kommer Bob Dylan med Knocking on Heaven's Door. Som presenterte Knocking on Heaven's Door. Så går vi til en annen låt. Det er en norsk plateartist som sikkert mange kjenner, nemlig Finn Kalvik, og låten heter Kom ut, kom fram. Unnskyld, På flukt når solen renner. Himlen bränner, jag är på flykt min vän.
om det samme. Du bruker bare andre ord og komme overens. Det vet vi at vi kan. Men jeg på flukt når sola renner. Fem. Og det er søndag den 12. oktober. Så vi gjerne minner om at det er nøyaktig en uke. Gjentar, det er en uke igjen til kreftaksjonen 1980, som blir en landsomfattende aksjon med dekning av massemedia og spesielt fjernsyn og radio. Så støtt opp om kreftaksjonen søndag 19. oktober. Gi ditt bidrag. Og de som ikke har anledning til å gi direkte bidrag, kan ringe inn sine i vår glede til NRK, som oppgir et telefonnummer på en senere anledning. De steder som ikke kan rekke innsamlingen neste søndag, han kan ringe inn. Så ring innsamlingen neste søndag. Kjære lyttere, vi beklager at vi har alvorlige tekniske problemer i kveld. Vi har hatt brudd og avbrudd, og vi har hatt masse med feil i kveld. Vi beklager dette. Vi ser ingen annen løsning på problemet enn å bryte sendingen nå. Vi kommer tilbake siden, muligens i kveld hvis vi får ordnet våre problemer, men vi sier bare riktig god natt. Takker alle som har lyttet på oss. Og vi kommer tilbake når vi har fått fikset feilen vår. Og vi beklager også for alle som har prøvd å ringe oss om ikke kommet fram. De fleste har nok kommet fram, men det er nok mange som ikke har kommet fram på telefonen i kveld grunnet disse problemer med telefonlinjene våre. Vel, vi sier riktig god natt. Takk for at dere har lyttet på Station HAPPY Happy Radio i samarbeid med Radio Klassisk, Station Chevy og Radio Gasoline. Riktig god natt.